Ja, da vi på utflukt igjen. Skal opp og snakke med brandmester Kjetil Bahus på Fana brandstasjon. Satser på at de ikke får noen utrykninger nå da. Hei og velkommen til Lokalt fortalt, en podcast om nyere lokalhistorie fra Bergen. I dag blir det muligens noe hett rundt ørene, for turen går denne gangen til den avtroppende Fana brandstasjon på Paradis. Og dagens gjest, det er brandmester Kjetil Bahus. Og du? Jeg tør å love deg at du kommer til å sove hakket bedre om nettene etter å ha hørt denne episoden her. Mitt navn er Markus Scholz, og jeg ønsker deg en feiende fin lytt. Denne podcasten er sponset av Rema 1000 Fjøsanger. Fana brandstasjon, ja, på Paradis. Det har jo alltid vært et litt sånn spennende sted å vite om. 1956 var han bygd, så han lå nå der i nesten 20 år før jeg kom til verden. 30 år sikkert før jeg så den for første gang. Men uansett, det blir noe spennende dette her. Vi får høre hva de gjør på der oppe. Nå skal det jo... den skal flytte, eller Fana brandstasjon skal nå komme ut i Fana i Rådalen. Paradis, eller stasjonen på Paradis, stasjonsbygget, det skal etter sigende overtas og bli sånn nabolagshus. Det er en... dannet en forening, og naboene der har ville ta det til sånn nabolagshus og sånn. Så jeg har vært i kontakt med de også, så de har jeg avtale om å snakke med litt senere. Men det kan bli en egen episode, tenker jeg. Så får vi ta brandhistorien om huset og hvordan det er å være brandkonstabel, får vi kalle det det, der oppe nå. Like før de flytter, de skal flytte i løpet av året, så han sa på telefonen sist at satser på ikke at de har feiret sin siste jul der. Så det må jo, ja, jeg tror de sikter på september, rundt regnet. Så jeg avtaler med de klokken 6, og det er et kvarter til, og her gjelder det å være presis, og gjerne noen minutter før, for her er det tilmålt tid, og ja, synes du det er greit å være presis i utgangspunktet da, sånn, men jeg tenker det er ekstra viktig nå, når de bruker av sin dyrbare tid. De har jo mye å gjøre, de sitter ikke bare og glor på TV når de ikke er på oppdrag, da er det trening, og det vedlikehold av utstyr, og det er å pusse og gnikke og fylle tanker og smøre, og ja, det som var litt spennende, det var at jeg nettopp i dag gjorde siste innspurten på researchen, så det heter på godt norsk, så fant jeg ut at det tårnet som er høyt opp i været, det brukes ikke til det som jeg trodde, og har trodd i for mange år. Men det kan vi spare til etterpå. En liten cliffhanger til episoden. Hallo, Ann. Hei. Er det Kjetil? Det er samme, ja. Hei. Markus. Ja, Kjetil. Hei, hyggelig. Velkommen til Fana. Takk for det. Ja. Kan jeg stå her? Ja da. Står ikke i veien for utrykning hvis det skulle bli det i hvert fall. Vi får krysse fingre. Ja, det får vi gjøre. Vi har jo vært ute to ganger allerede i dag. Og dere har det? Ja, da, vi... ja, jeg så den ene forresten med tørrkoking. Ja, det har ikke vært så veldig normalt. Nei. Så det er... jeg tenkte vi kunne bruke undervisningsrommet som vi har her. Ja, perfekt. Du bare sier hei til meg. Hei. Veldig bra. Sånn brandmannstemme, det var det jeg tenkte at da må jeg ha, sånn at jeg ikke klipper her. Hei, hei, Kjetil Bahus. Er det sånn å uttale det? Bahus? Det er helt riktig, ja. Veldig bra. Ja. Da har jeg fått lov å komme inn i Fana brandstasjon på Paradis med å få snakke med brandmester i Brigade A. Rett og slett. Det jeg sier, altså brandmester, det betyr jo at du er sjef på bruket her. Vil dere si det? Ja, det vil si at jeg er sjef på dette vaktlaget her. Dette så er en av fire vaktlag, så til enhver tid betjener Fana brandstasjon. Ok, ja, så det er fire forskjellige grupper og fire forskjellige brandmestre. Riktig. Ja, så det er ABCD da. Det er også riktig, ja. Så enkelt er det. Nå fikk jeg poeng her, kjente jeg selv. Ja, det er veldig bra. Ja, fordi at brandmester betyr rett og slett sjef for brandkorps, ja. Eller kaller dere det brandkorps lenger?
Nei, det er brannvesen, så det, det er på en måte sjef for denne utrykningsenheten. Akkurat. For samtidig nå så sitter det en gjeng med en brannmester i årene. Ja. Det sitter en gjeng med brannmester, så det er en brannmester for hver brannstasjon. Nettopp, ja. Ja. Og så i tillegg så har vi underbrannmestere som regel, og vi har brigadeleder. Sånn at når vi er flere stasjoner, altså hvis det er større hendelser og vi rykker ut flere stasjoner, så kommer det også en brigadeleder som tar innsatsledelsen. Ja. Eller så er det jo brannmesteren i den aktuelle stasjondistriktet som har styringen. Ja. Og styring, det er jo alfa og omega her på bruket, og det har vi sett. Jeg har fått en liten rundtur også, så det er, her har de kontroll, dere kontroll. Det er veldig bra. Men du er jo, apropos kontroll, du er jo ganske dreven i faget. Sånn som jeg skjønte, så har du vært her siden, eller i hvert fall vært inne i brannvesenet siden midten av 80-tallet. Ja, det er riktig. Jeg begynte i Bergen brannvesen som 17-åring i 86. Ja. Da søkte jeg på flere lærlingejobber. Jeg hadde gått maskin- og mekaniker, og jeg kunne jo tenke meg i stedet for å fortsette å gå på skole. Jeg liker jo å jobbe og holde meg i aktivitet. Mm. Så ville jeg i hvert fall ha en lærlingejobb. Søkte da, som sagt, på bilmekaniker. I samme annonse så søkte de også etter feier. Oh, ja. Det var en sånn liste med Ja, det var liksom bare en kommune har lagt ut flere ledige lærlingestillinger. Ja. Så jeg søkte egentlig på det meste. Og det var jo min mor som sa det, at jo flere du søker på, jo flere sjanser får du. Lurer hun av moren din? Det har hun. Og jeg fikk jo respons og kom på intervju til Bergen brannvesen på den lærlingejobben som feier. Ja, jeg fikk veldig lyst på den jobben, og fikk den jobben. Ja. Og endte med at jeg jobbet i 10 år som feier, var både lærling, ble svenn, ble formann. Men så også da på kollegaene mine som var på utrykningsavdelingen, at der var det også mye, mye spennende. Ja. Så og, det er en utdanning, altså feier er, som du sa, feier svenn, så det er en utdanning. Ja, og i dag er jo det, heter jo det brandforebygger. Ok. Du kan jo få inntrykk av at hovedmålsetningen er å gjøre pipen ren. Men hovedmålsetningen er at ikke det skal bli så mye sot at brann sprer seg videre. Ja. Og i det ligger også at de som går rundt som brannforebyggende nå, i større grad ser på feil og mangler knyttet til piper og ildsteder. Ja, enn å slippe ned en sånn kost og riktig. Trekke opp igjen og sånt. For all forskning viser det at det er ikke på en måte hvor ren pipen er, men hvor solid den er. Okay. Altså, er det riktig montert? Er det oppstått svakheter? Er det gjort forandringer som gjør at hvis det oppstår en pipebrann eller andre ting, at røyken kan spre seg og forgifte folk? Og det er disse feilene de må avdekke. Nettopp. Og selvfølgelig så må ikke det bli for mye sot heller. Og det kan du si det at i de årene jeg har jobbet både som feier og brannmann her inne, så har vi ingen som jeg er kjent med. Det kan være at det ligger statistikk som jeg ikke har fanget opp. Men i alle fall så har vi hatt mange pipebranner, men få hvis noen så har spredt seg til å bli en full bygningsbrann. Ja. Og der har jo brannforebyggerne våre gjort et godt stykke arbeid. Og selvfølgelig så, når pipebrann oppstår, så det at det er solid bygd, det gjør at vi kan komme ut og få kontroll på det. Ja. Før det sprer seg, altså vi som er på utrykning i dag. Ja, så det er viktig med det da, å melde inn når man lager ildsted eller bygger på noe nytt og få en inspeksjon. Ja, og i tillegg så ser jo de på dette med rømningsveier, slukkemidler, og ikke minst røykvarslere. Men før så synes jeg å huske at de på en måte at du fikk tilsendt at nå kommer det kontroll. Men er det sånn at du nå må spørre etter kontroll? For det er i hvert fall mye sjeldnere nå at jeg hører noe fra brannvesenet. Ja, det er riktig at det er mye sjeldnere. Ja, fordi at peisene, eller ildstedene er blitt bedre, kanskje. Ja, for det er jo en vesentlig ting. Det er at sotmengden i en pipe i dag er betydelig mindre enn da jeg jobbet i det faget der. Ja. Og det har jo med rentbrennende ovner,
Og det gjør jo at behovet for feiing og rengjøring er jo betydelig mindre. Sånn at da har de dreid ressursene fra å feie denne pipen hvert eneste år, ja, til å feie de pipene som er nødvendig å feie hvert eneste år. Sant? Det er kartlagt. Og så heller ta jevnlige kontroller. Og det er selvfølgelig ikke kontroller hvert år. Nå har ikke jeg oversikt. Hvert sjette år tror jeg de snakket om når det er fremalt inn en peis, men det er ja, eller en ja, det elster, stemmer nok. Det er jo... Så jeg ble nesten litt skuffet, for jeg ville ha en sånn, jeg synes jo det er litt, jeg synes det er fint å ha fått oppleve å se en sånn som kommer, sånn lang greie rundt kroppen, og masse sot på seg, og så skulle inn og feie litt, og så koste ut igjen av denne her luken. Det var... Ja, fint. Ja. Det var kjekt det. Men det er litt sånn som med tannleger, sant? Det er ingen barn som har hull lenger, sant? For nå har de forebygget og sånn og sånn. Så nå pusser de på fasaden med regulering og sånn, så blir alle så fine. Og sånn er det blitt litt sånn nå, det pipene regner, og man må jobbe på en litt annen måte. Men så gikk jo, pipene ble regnet også, men så gikk de videre på 90-tallet, så ble det jo brannaspirant. Ja, i 96, da søkte jeg på opptak der, sammen med... 300 søkere, 360 søkere. Åja, i Bergen altså? I Bergen. Ja. Og det har alltid, aspirantopptakene, de har alltid vært populære. Ja. Og da er det jo gjennom både teoretiske prøver, matte, norsk, og fysiske og psykiske tester. Og de skal du både gjennomføre, men du skal også ha poeng nok til å komme videre til intervjuet. Da jeg kom inn, så var vi, av de 360, så var vi vel 120, mener jeg å huske, som kom videre til disse testene. Og det var basert på hva du hadde av poeng. Da fikk du poeng fra fagbrev, sånn at du, i praksis, så var du helt avhengig av å ha et fagbrev. Mm. For ellers så hadde du ikke nok poeng til å komme med. Nei. Og så fikk du poeng for den gangen for vanlig dykkersertifikat. Nå får ikke det, nå må du ha yrkesdykkersertifikat for å få poeng. Førstehjelpsopplæring, jeg hadde passet på i forsvaret å ta mye utvidet til førstehjelp, og et ambulansekurs tok jeg der også. Det ga meg i hvert fall nok poeng til å komme på opptaket. Ja. Og så hadde jeg selvfølgelig trent fysisk. 3 år før, i 93, så søkte jeg, det var rett etter jeg hadde vært i militærtjenesten, og da kom jeg gjennom prøvene, men jeg hadde ikke klart å ta nok poeng for å gå videre. Å, da var jeg slått på målstreken. Men da visste jeg det at da er det bare å trene enda litt mer, og da visste jeg hva jeg måtte trene på. Ja. Og det som vi så den gangen også, det var jo det at de som kom inn i 93, det var de som hadde vært på opptaket før. Sant? Ja, ja. Så, ja, du går gjennom noen lærere, du ser hvor du må kjerpe deg, og så lykkes du til slutt. Da får de jo de beste folkene, og står det der løpet der ute og virkelig går gradene her. Ja, det gjør at vi har mye motiverte folk her. Dedikert gjeng, dedikert, sant? Ja. Du har ikke sklidd inn her. Nei. Du har lagt et stykke arbeid i det, og mange har gode visjoner i det å gå inn i denne jobben. Ja. Så har du ikke motivasjon, så gidder du ikke å gå i gang med disse. Nei, sant. Jeg så jo, når vi var på en liten runde her, så jo alt du faktisk, altså, du viste meg alt man må kunne. Og takle og snu seg i situasjoner, sant? Dere er alt mulig menn og damer. Jeg så ingen damer her, men jeg antar det finnes... vi har ikke på dette vaktlaget, men vi har på to av de andre vaktlagene her, så har vi damer som er fast stasjonert der. Ja. Ja. Og så har vi ellers flere damer i brannvesenet som også innimellom er opp her og tjenestyr. Fabelaktig. Ja. Og så kom vi til 2005, og da fikk du fagansvar. Hva vil jeg si? Ja, jeg vet jo først i Årstad brannstasjon, kom opp her i 2002, for da vi hadde jo ambulansetjenesten også. Åja. Så det var ambulanser her i huset? Ja, og det var faktisk grunnen til at jeg kom opp her, for som ambulansarbeider så kunne du også få muligheten, for vi var både brandmann og ambulansarbeider når jeg begynte, så du fikk opplæring i begge deler. Ja. Og som ambulansarbeider kunne du også ta en tilleggsutdannelse og få det som en gang er kalt spesialførstehjelp eller trinn 2. Og det innebærer at du hadde blant annet noen legefullmakter i forhold til å gi medisinsk behandling ute på skadestedet og eller hjemme hos den akutte syke. Og disse her spesialførstehjelperne, de var ikke plassert på alle brannstasjoner hadde ambulanse. Men det var vel Åsane, Laksevåg
og hovedstasjon Fana som hadde spesialførstehjelpere. Derfor når jeg tok den utdannelsen så ble jeg flyttet opp her. Det var også mitt ønske. Mm. For her hadde du det som kaltes brattlandegruppen, ja. Som ofte var omtalt som klatregruppen. Så den kom jeg også med i når jeg kom opp her da, og fikk da kurs i det. Og det førte meg videre. Det var jo noe som engasjerte meg veldig. I 2005 så overtok jeg det ansvaret, altså ansvaret for å utvikle den gruppen videre. Og, ja, jeg skjønte at den oppstod etter Hatlestad? Nei, ja og nei. Okay. Jeg kan si Brattlandegruppen, ja. Den ble faktisk etablert allerede i 1988. Men i 2005, da overtok jeg det fagansvaret, og da ønsket jeg sammen med utrykningssjef Tore Kallekleiv, han begynte som utrykningssjef omtrent samtidig som jeg fikk dette fagansvaret. Og han hadde samme tanker som meg om at dette kan vi gjøre enda bedre. Min oppfattelse var at vi var på langt nær god nok den gangen. Det er mye krevende å kunne rundt dette med tøy og sikring og redning. Ja. Så da begynte jeg jobbe med å utvikle dette videre. Og midt oppi dette arbeidet, det året, så får vi hendelsen på Hatlestad. Å, ja, det, ok. Fana er jo, og deriblant jeg, og en av flere mannskaper som er der oppe. Og dette her er jo en litt ny situasjon for oss. Vi ser, om jeg bare... Jeg bare svarer han da... Ja, du snakket om at du var på Hatlestad. Det var egentlig midt i den jobben dere hadde gjort med å utvikle dette bratt. Ja, bratt lende, som vi kalte det den gangen. Det var jo egentlig ikke en klatregruppe som vi var opptatt av, men det at vi kunne operere da, i bratt terreng, heise opp pasienter som lå for eksempel på en fjellhylle. Det var jo på bakgrunn i... utfordringene de hadde opplevd der de kom frem som ambulansepersonell og de kom ikke ned til pasientene og de måtte vente på frivillige ressurser som selvfølgelig ikke hadde en beredskap sånn som vi har. Og, men i hvert fall når vi holdt på å utvikle dette så kommer jo denne hendelsen på Hatlestad. Når vi evaluerer så ser vi det at mye ble løst bra utifra forutsetningen vår, men vi ser alltid forbedringspunkter i alt vi gjør. Vi har også fått signaler fra forskere. Fremover blir det mer regn. Dette vet vi, fører til flere ras. Og vi får spesielt dette med styrt regn. Mm. Og det har jo slått til, så bare det. Da fikk vi spørsmålet da fra brandsjef og utrykningssjef, det var den gangen Eidsnes og Kallekleiv, om vi i Fana var villige også til å jobbe med spisskompetanse rundt dette med rasproblematikk. Innenfor alle typer ras, snø, stein, jord, sørpe, flom. Og det har vi jobbet med siden den gang. Da var det Brattlandegruppe som ble forandret navnet til Bergen Brannvesen sin spesialredningsgruppe. Men for noen år siden for å tilpasse oss internasjonale systemer og for å kunne samarbeide med de, så går det da under USAR-gruppen som står for urban søk og redning. Mm. Ja, for det er også ja, urban, sant? Det har med by å gjøre, men at det på en måte, ja. For det kan like godt skje sånne ting midt i en by, som på, ja, innover i fjordene. Det er riktig. Så, og vi ser jo også det at urban er ikke helt dekkende, for vi er også like mye naturgruppe, hvis du skal si det sånn. Litt spesielt for Norge, sikkert. Ja, helt klart. Og vi har... nå trent opp mannskapene etter et system som heter INSAR-RAG, som går under FN-systemet. Så en metodikk som brukes internasjonalt i forhold til kollapsete bygninger. Enten det er jordskjelv eller ras eller terror, så er det på en måte samme metodikk i bunn. Og det gjør at hvis vi skulle få store hendelser her, så er vi også i stand til å samarbeide både med internasjonale grupper som kommer, men ikke minst at vi er flere i Norge som jobber etter det samme systemet. Oslo Brannvesen, Nedre Romerike. Og det er jo en av grunnene til at vi ble etterspurt, eller et av flere brannvesen som ble etterspurt når det store raset går ned på Gjerdrum. Hvordan blir det, kanskje rart spørsmål, men sånn praktisk, når det for eksempel på Gjerdrum, når det går ras der, hvordan er det helikopter dere
hiver dere i helikopter, eller er det ut på Flesland og privatfly, eller... Ja, det er... ja, begge deler. Ja, begge deler, og det er litt hva som er tilgjengelig og hva som er i situasjonen. Ja. Vi har jo flere ganger blitt fraktet ut med helikopter. I fjor så hadde mannskapene på vakt her, så de var på vakt fredag. Da går det et stort ras i Loen, som det er uavklart om det er noen som er blitt tatt i det. Og da ønsker politiet bistand fra USA-gruppen til Bergen Brannvesen. Mm. Og da er det politihelikopter som frakter de opp. Ja. Eller så loshelikopter, redningshelikopterne. På Gjerdrum så var vi jo ikke i akuttfasen. Der er jo det de tilstedeværende brannmannskapene i Nedre Romerike som gjør på en måte den store innsatsen i den første fasen. Og så stopper jo litt grann opp, og så begynner det store redningsarbeidet i gropen da. Ja. Og da er det jo dette med utholdenhet. Da er det ressurser som må jobbe lenge. Mm. Og da kommer forespørsel til Bergen Brannvesen om vi da kan bistå. Og da blir de flyttet av gårde, da med rutefly faktisk. 28 stykker står det, eller stod det at dere er i den gruppen, ja, i Bergen? Ja, det er riktig. Og det var stor gjeng. Ja, ja. Og vi har jo hatt en betydelig økning i antall oppdrag, og det er på en måte det spennende i tjenesten fra å kjøre ut med ATV opp i skiløypene på Totland til å hente katter i trær. Katter i trær, sant? De fleste brannstasjoner rundt og redder katter, men noen ganger er det litt mer krevende, og der du i større grad må sikre deg på en annen måte, og da har vi utstyret til det. Ja. Vi har jo dyreredning i den form av hester i myrer. Ja, ja. Vi hadde en hest på fjellhylla, så vi hjalp Samnanger brannvesen med for okay. noen år siden. Ja. Det endte med at vi fikk sikret den og heiste den opp i et helikopter, så eieren leide inn da. Ja. Så det er veldig spennende i det vi gjør. Ja. Ja, flere typer ras har vi vært ute på. Ja. Eikedal, ja, Myrkdal. Ja. Og det mest spesielle var jo den i Eikedal, for der er jo det to mennesker som omkommer, og han ene som ble reddet er jo en av kollegaene våre. Ja. Og han ble reddet etter og lagt under snøen i 70 minutter. Og er vel nærmest bevisstløs når han blir gravd frem. Ja. Han, ja, han hadde marginene på sin side. Ja. Du var litt inne på det med at folk var litt forskjellige steder og er i nærheten. Og så så jeg et sted at når du snakket også om Nedre Romerike, at de jo har en sånn gruppe, men så en sånn utlysning når de spurte, eller de utlyste etter nye brandfolk, så var det ene kriteriet, hva var det sto, at de skulle bo 4 minutter, at de måtte kunne komme inn på 4 minutter, skulle bo i nærheten. Ja, hvor er du på utlysning nå? Nei, jeg bare klippet den fra et sted. Jeg så på nettet, og så søkte jeg, og så kom det opp. Og det var litt interessant at det er sånn ideelt at brandfolkene bor i nærheten. Har dere en litt sånn... Nei, vi har jo ikke sånn. Nei. Og da er jo du inne på dette skillet mellom deltidsbrandmannskaper og deltid. Ja, det var deltid. Det var, ja. Ja, ja. Ja, da har jo du OS for eksempel. Ja. De har jo... De har på dagtid, så har de mannskaper som er kasernert. Det vil si at vi er døgnkasernert. Her er det personal hele døgnet. Mm. På OS er de dagkasernert. Det vil si etter kontortid, så må hendelser løses ut av innkallingsmannskaper. Ok, ja. Og da er det, sånn som jeg har forstått det der oppe, at de som er heltidsansatte, de er lederne på de forskjellige vaktlagene. Ok. Og da er det klart, da kan ikke du bo 20 minutter under brannstasjonen. Ja, det er sånn å forstå her. Ja. Ja, for jeg lurte på om det var sånn for alle, at de fleste var sånn, ja, nei, hvis, ja, du kan få jobben, men da må du flytte opp i nabohuset her. Nei, det er ikke helt sånn. Nei, vi har jo en på laget, han bor jo på Voss. Oh, ja. Så, men vi har jo det også sånn at vi er jo bemannet sånn at vi skal løse det meste ut av det som skjer. Ja. Men... jevnlig så får jo vi hendelser som gjør at vi ikke vil klare, vi klarer kanskje å løse oppdraget, men du har ikke ressurser igjen til beredskapen. Nei.
og mannskapene ble trøttet ut etter langvarige innsatser da, og du må ha friske folk inn. Ja. Så da sendes du ut innkalling, og det gjøres det flere ganger i året. Sånn at når jeg har fri, så har jeg aldri 100% fri allikevel. Hvor tid så helst, så kan du få en oppringning med ønske om at du kommer inn. Ja. Og da er det først et ønske om at folk kommer inn, og stiller det nok, så er jo det flott. Mm. Men hvis ikke, så har jo brandsjefen beordringsrett. Så da er det bare stille. Jeg er jo åpen på et øre her. Ja. Ja da. Nei, vi sover godt om natten hjemme. Noen ganger så har jeg også måttet takke nei på den telefonen, og det er faktisk typisk hvis det skal på vakt om morgenen, så er det lite smart at, sånn som for eksempel inne i Hardangerveien, og det brant der, da kom jo alarmen til vi som hadde fri på telefonen i 2:30 eller noe sånt. Men da svarer jeg nei, for jeg vet jo det at jeg skal på vaktdagen etterpå. Og da er det dårlig start på den vakten hvis jeg ikke har sovet. Ja, sant. Var det den store brannen med Espeland leir der, det? Det var da inne med Hardangerveien, inne med Kjell stasjonen der. Den blokken, den som tok full fyr. Den som var de så etterkant at der var noe underlig bygge. Ja, det var jo full fyr når våre mannskaper kommer inn. Det er automatisk brannmelder som går direkte til brannvesenet, og 7-8 minutter så er vi der inne, og da brenner hele fasaden. Ja. Det er ikke sånn. Sånn skal det ikke være. Sånn skal det ikke være. Så da er brannvesenet interessert i ikke hva som startet med brannen. Det er politiet interessert i. Ja. Selvfølgelig vi også. Men vi er mer interessert i hva er det som gjør at den brannen blir så stor så fort. Mm. For vi vet at det er masse som vil starte branner, og branner starter jevnt og trutt. Ja. Men vi må også, spesielt brannforebyggende avdeling, ha en klar formening om hva som kan begrense den brannen, sånn at vi kommer frem og hindrer at den får spre seg. Utstyret vi var inne og så på, så var det forskjellige biler, og du var inne på ATV og tankbiler og spesialbiler og sånn, og dere har hatt 3 biler. Jeg bare tenker litt på Fana brandstasjon som er her. Nå skal jo dere flytte opp. Jeg antar, skal det slå sammen forresten med noe? Eller skal nei, bli nei da, større? Det blir vi som skal flytte opp. Samme gjeng og samme utstyr. Og det er rett og slett for Fana brandstasjon er egentlig feilplassert i forhold til Fana distrikt. Og det har det vært i mange år. Ja. Du har steder i sånn at når vi får ny brandstasjon, så er det mange innbyggere i Fana som nå får en bedre beredskap. Ja. Det vil si at de får i ytterkanten brandvesenet kjappere på plass enn de gjør i dag. Ja. Og det er ikke for det at vi er trege ut. Vi bruker maks 90 sekunder ut døren. Men vi har litt kjøretid ute til for eksempel Milde. Mildeheimen må ha ekstra tiltak fordi at de har så lang kjøretid fra brandstasjonen til Mildeheimen. Men nå vokser jo også, og har vokst, Bergen vokser, og det vokser og vokser og vokser. Har det ikke vært en idé å ha begge steder? Jo, det kan du si, men... nei, vi skal ikke ta den. Nei da, men der har jo du veisystemet våre også. I tillegg til at det vokser, så har du veisystemet våre. Så i hovedstasjonen så er det jo to biler, to utrykningsenheter. Ja. Der er de minimum 13 mann på vakt, eller 13 personer. Ja. Og det som vi ser, hvis vi får utrykning i retning nedover Storetveit, Vergeland, så treffer vi hovedstasjonen. Vi hadde den Storetveitveien, der hadde vi en brand for 2-3 år siden. Og da traff vi hovedstasjonen rett utenfor huset. Vi kom opptrent samtidig. Ja. Og så når vi kjører til Bønes, når vi kjører bort til Strømmeveien, så har vi hovedstasjonen bak oss. Ja. For de har mye raskere påkjøringsmuligheter og flatere veier opp. Ja. Vi må snirkle oss gjennom fartstumper nede hos statsministeren. Og, ja. Og nå har den vært stengt noen år også. Ja, og det var ikke så mye ekstra tid vi brukte rundt, men allikevel. Ja. Og du ser med nye Fana brandstasjon med de påkjøringsmulighetene vi har. Det er rett ute i krysset, så er jo vi er jo nesten like kjapt ned til Fjøsangerlokket der og Gamlehaugen som vi er i dag. Ja. Så er det jo dette her selve bygget, 1956, stått i mange år, og jeg sa jo
snakket litt med dine kollegaer og deg i sted, og måtte innrømme at jeg på min lille research på forhånd her, så fant jeg ut at dette tårnet som jeg trodde at der satt en eller annen oppi og kikket etter flammer og røyk, så nei da, det er brukes til, eller blir brukt til, tørke brannslanger. Så du har lært det noe nytt. Det håper jeg mange av lytterne også gjør. Jo, jeg skjønte sånn at Skansentårna, det hadde vel en sånn funksjon. Mens her var det rett og slett tørking av brannslanger. Men nå når vi så på det inne, så var det klatrevegg og øve. Der trener dere rett og slett på den daglige, eller ikke den daglige, ja. Men da trener jævnlig på litt av hvert. Vil du fortelle litt om hva som skjer i tårnet her? Ja, det kan jeg gjøre. Og det er jo ikke så rart at folk tenker at vi sitter og kikker, for alle har jo fått med seg Kardemommeby og Tobias i tårnet. Ja, sant. Og så er det sånne vinduer der oppe da, sant? Ja, og den er jo inspirert, så jeg forstod, fra dette tårnet nede i Stavanger, hvor faktisk det var en del av brandberedskapen. Det var jo før du hadde de mulighetene til å ringe inn og varsle som vi har i dag. Der det, noen satt og kjekk. Ja. Og det er riktig som du har fått med deg. Opprinnelig så var jo det bygd for å tørke slanger. Når de bygget Laksevåg brandstasjon, så ble det montert et slangevaskeri der ute. Litt mer moderne enn det som de hadde der. De har nettopp faktisk skiftet ut det igjen. Men i alle fall etter brand så går alle slanger ut til Laksevåg. Der blir de reparert og vasket og sendt ut igjen. Ja, for de får ha med fart i seg her ute i felten. Ja, det gjør de. Spesielt de slangene som vi drar med oss inn, som både får skader på seg og forurensing med stoffer som slettenes ikke er heldig for noen og enhver. Oh, ja, sånn ja. Så vi har de som skal behandle slangen etterpå, ja. Ja, sånn at da må vi få det beste, verste spyler når vi er av ute, og så tar de og får de i fin stand igjen. Ja. Og vi må jo sikre oss at utstyret er i orden. Ja. Men det vi gjorde med tårnet i 2006, som en del av denne utviklingen våres, og det var rett og slett et resultat at vi så det der med å være effektiv på øvelse. Vi øver jo mye ute i terrenget, reiser rundt på fjellknauser og steder, helst som er lett tilgjengelig, for vi skal jo opprettholde en beredskap samtidig som vi øver. Ja. Derfor vil jo folk i Fana og kanskje andre steder se oss, spesielt søndager, også en sånn typisk øvelsesdag for oss når det gjelder tau, at vi er ute i terrenget og øver, og da er det mange som lurer på om det har skjedd noe. Nei, i dag bare øver vi. Ja. Vi hadde også behov for mer sånn trening, drill, som vi kunne ta hvis vi hadde en ledig halvtime, en time. Og da har vi laget til tårnet våres, til både en klatrevegg, men også forskjellige rapporter i forhold til heising og firing. Vi skal jo ikke bare redde folk i terrenget, men også i urbane miljøer, heisekraner, sjakter, og det er mye vi kan improvisere her. Vi bruker utsiden av tårnet til også tubasert redning, og egentlig hele øvelsesområdet på bakplassen her. Der har vi hatt mange timer, og kommer til å ha noen timer til før vi forlater dette stedet. På den nye brandstasjonen så har vi heldigvis fått tilsvarende og faktisk enda mer modernisert utstyr for den type trening. Du, Vebjørn? Ja? Skal vi ta sikte på å ha en litt grønnere uke enn vanlig denne uken? Hva mener du? Nei, jeg tenkte på hvor mye god og fin frukt og grønt som møter oss med en gang vi kommer inn på Rema 1000 Fjøsanger, og hvor lite vi egentlig eksperimenterer med alle de gode ingrediensene. De er jo veldig gode, egentlig. Og det står jo kun på oss, ikke på utvalget der. Ja, vi kan jo for eksempel lage fruktsalat både til skolemat og til dessert, og så får vi 10% rabatt på all frukt og grønt med æ. Og jeg tenker det er en god plan her, brokkoli, banan. Ønsker du å starte et nytt og hakke grønnere liv? Svipp innom Rema 1000 Fjøsanger og finn alt du trenger der. Siden vi er spesialistene på dette her, så driver vi faktisk også kursing for andre brandvesen, og også gjennom Norges brandskole. Oh, ja. Der våre mannskaper er instruktører innenfor både tøybasert redning og redning i rasområdet. Ja. Og det er jo en del av denne jobben vi har gjort. Når vi 2005 begynte med dette her, så var det ikke sånn at du bare kunne ta et kurs. Du måtte skaffe til veie kompetansen. Vi var jo de første i Norge, eller blant de første i Norge, som begynte å utvikle seg inn dette.
Så det er rett og slett rom for dere til å på en måte tenke, og så legge frem forslag, og så få det gjennomført, for dere ser i praksis hva som er behovene. Det er jo kjempelurt. Ja. Dere som vet hva som skal til, og så lage, ja, det kan vi bruke tårnet til. Masse. Så dere ligger rett og slett ikke på latsiden i jobben, selv om dere har, vi var jo en liten runde her, så det var soverom her, og hvile, altså hvile, hva kalles det, stue, altså, ja. Ja, og kjøkken, og lager rundstykker med surdeig, og rett og slett, er jo rett og slett litt, virker som det er litt koselig her da, oppi alt dere må gjøre som ikke er så koselig, så er det jo et eller annet med, virker som det er et godt miljø, ja, og det, god stemning i. Og det er vi helt avhengig av også. Ja. Og det viser all forskning, for det er ingen tvil om at vi har mye koselige stunder, men vi er ute i veldig mye tragisk også, dessverre. Mm. Jo mer, på en måte, godt du har det ellers i livet, altså trygt, for godt miljø, jo mer robust blir du på det andre du blir utsatt for. Ja. Sånn at vi er veldig flinke til å ivareta hverandre, og vi er veldig flinke til å lage det koselig for hverandre. Mm. Og det er også sånn at du har mannskaper med mye energi i seg i dette brannvesenet. Du har mange med allsidig bakgrunn. Og det gjør jo det at vi får utviklet mye ut av dette her som vi har gjort selv. Du har alle typer yrker her. Og vi lærer av hverandre. Veldig mange er blitt veldig gode på å lage mat her inne. Ja, sant. Så at vi har hatt noen, vi har hatt folk som har jobbet som kokk her og lært andre. Oh, ja. Jeg har lært mye snikring av kolleger her inne, ja. Så jeg har tatt med meg både hjemme og på hytten, så, og hvis du har et problem, så er det alltid en på jobben som har en løsning på det. Veldig bra, ja. Ja, det virker som det er et veldig fint sted å jobbe. Selvfølgelig, som du sier, mye tragisk dere er ute for, men ellers. Og så får dere trent dere skikkelig fysisk masse. Når jeg ringte deg, eller når vi snakket sammen første gangen, så var du anpusten og var kommet rett fra treningsrommet. Ja. Så det var stå på. Og så så jeg, det var jo litt i avisen og så litt sånn, i 2009 så fikk dere en telefon fra rådhuset, eller kanskje ikke fra rådhuset, men som omhandlet rådhuset, der det var, skulle henges opp en banner og noe greier, om dere hadde mulighet for å gjøre noe der, og der så skjønte jeg det som at du så det som en glimrende mulighet for å trene på rappellering og, eller sånn, komme seg opp i høye bygg. Ja, ja, det er helt riktig. Vi så jo muligheter overalt, og det ga oss en god gevinst i forhold til å trene. Da hadde du høyder på over 50 meter eller rundt 50 meter. Da får du denne høydetoleransen og jobbet med den. Så at vi kan jo ikke ha folk som har høydeskrekk her inne. Nei. Det er mange skrekker du ikke skal ha for å være med i dette. Det er det, men det er jo understrekk også. Det er jo det at det er forskjell på å ha høydeskrekk. Når du har høydeskrekk, da sliter du med å ta to trinn opp i en stia. Ja. Men hvis du henger 50 meter i et tøy i en fjellvegg, da skal du kjenne på at dette er ikke 100% trygt. Ja. Og folk fryktløse, de vil vi ikke ha her inne. Nei, sant, da blir det dumt. Fryktløs, det vet en brannmann, det er farlig. Mm. Husker det var en som sa til meg en gang, det er at det er jo ikke noe problem for deg, du er jo ikke redd for noe. Jo, tenkte jeg, jeg er jo egentlig veldig redd for mye, og jobben min har vært redd veldig mange ganger. Men jeg har nok sikkert et litt annet forhold, sånn, som alle kollegaer mine her. Vi har en litt annen forhold til redsel. Mm. Sånn at vi lar ikke redsel påvirke oss negativt, men han skjerper oss. Mm. Og faktisk merker jeg det at nå som leder, jeg er faktisk oftere mer nervøs for mannskapen enn jeg var i tilsvarende situasjon selv når jeg var konstabel. Ja, sant. For da får du skylappene på og ja. Ja, har fokus og høyt adrenalin i forhold til oppdraget. Ja. Og så er jo vi optimister og tror at det går alltid bra. Ja, det er et godt utgangspunkt. Dra ut med å tenke at dette skal vi få til. For min del så blir en del av oppgavene mine når vi er igangsatt, og så faktisk har et skritt tilbake og få oversikt. Er det noe jeg har oversikt? Mm. Og så kan true sikkerheten våre eller mannskapene sine. Det er litt som, dere er jo litt sånn
piloter på bakken, men som hele tiden får sånne, altså et fly går ofte på autopilot, det går ganske greit og sånn, mens dere er på en måte sånn som du sier, lite tilbake, eller trekke litt tilbake for oversikten, og så hele tiden sjekke hverandre, han veldig på, ja. Virker veldig, veldig spennende, samtidig så jeg tenker jeg har gått hele tiden, som du sier, med denne litt sånn dårlige samvittigheten, det er helt sikkert noe jeg har glemt, eller et eller annet som går hele tiden og frykter det der. Men vi er veldig glad for at det finnes mange, mange nok av dere. Eller det, kanskje det ikke er mange nok? Eller er det helt greit dekket i Bergen? Ja, nå er det heldigvis ikke meg som skal avgjøre det. Det er jo brandordningen som vi har i Bergen som bestemmer det. Ja. Og det er jo folk her inne som jobber med. Nå er de akkurat... gjort et utkast til en ny brandordning, sant? Det er jo sånn som må fornyes. Så når det øker på med innbyggere, du får flere... tettere, mye tettere, sant? Ja, får flere, mer industri, ja. Nye risikoer, så må jo det revurderes. Har vi nok mannskaper? Mm. Og så er det jo noen fagpersoner fra brandvesenet som kommer da med forslaget, og så er det jo en politisk avgjørelse til slutt. Ja. Men så ligger det jo føringer fra direktoratet, fra myndighetene. Ja. Så du kan ikke gjøre så du vil. Du kan, Bergen kommune kan jo ikke sagt det at nei, vi sparer penger, vi legger ned brandvesenet. Nei, takk og pris. Ja, det tror jeg kunne blitt dyrt. Ja. Vi redder betydelige verdier hvert år. Følelsen min som menig mann og vanlige borger i byen er at det er det føles ganske trygt når det kommer til det der også. Det må jeg si. Sant? Det er mange som tenker på at politiet er underbemannet, og det er lite, og det tar lang tid når man ringer og sånn, men brann og ambulanse virker det som at folk er fornøyd med, holdt jeg på å si, hvis jeg kan kalle det fornøyd med, men at folk føler seg trygge på at man har dekning. Ja, for du er godt på veien også, for det at brannvesenet skal ikke bare redde når ting går gale. Men vi skal også være en garanti for tryggheten. Mm. Altså, vi som innbyggere, vi skal føle oss tryggere. Ja. Og det er sånne enkle ting. Hvis du ser utenfor brandstasjonen her, når vi har vært ute på oppdrag, når vi kommer tilbake, så spyler vi bil hver gang. Ja. Det var noe som vi lærte av våre ledere igjen. Det at vi skal også selge trygghet. Mm. Utstyret må se bra ut. Mm. Vi kan ikke kjøre med en skitten bil. Den utstråler ikke trygghet. Nei, nei. En tjene flott brandbil utstråler trygghet. Og publikum skal føle seg trygg. Mm. Og det er en verdi i det også. Godt poeng, absolutt. Ja. Og jeg har jo lagt merke til, av og til, jeg vet ikke om det er her eller hvor jeg har sett det, men at sånn som sommeren, og gjerne så er det åpne garasjer og sånn, og du ser at det vil likeholde utstyr, akkurat det som du sier, sant? At det, om man ikke tenker på det, så er det i hvert fall en følelse man får av at, åja, ja, er det orden på ting? Ja, ja, og det, vi bruker mye tid på det, og hver morgen starter jo med har et vaktskifte, og så går vi ut og kontrollerer utstyret. Ja. Og det er til tross for at vi har mannskaper som nettopp har levert fra seg utstyret, ja. Som i utgangspunktet skulle jo tro du kunne stole på. Men det var så en annen kollega av meg sa, jeg stoler ikke på noen, aller minst meg selv. Ja. Og det er med dette her, vi kan gjøre feil, vi kan glemme, og det må vi fange opp. Ja. Og det gjør vi med å ha hyppige. Vaktskiftet er 8:00 hver morgen, da fanger vi opp ting. De har gjerne vært ute om natten, brukt mye utstyr, og så gjerne en ting glemt. Den er gjerne ikke kritisk, men nok til at det skaper stress. Mm. Dette må vi få fanget opp og funnet ut av. Stort sett så er det jo det ting på stell, men av og til så finner vi ting som vi får ordnet opp i. Ja. Går nok i stykker i løpet av vakten, så må vi få ordnet det eller erstattet det. Ja. Litt sånn så forsvaret. Vi var jo forsvaret, og der er det litt sånn at da er det på vaktskiftet, så er det en sånn formell og god overlevering, sånn at du vet at neste lag har kontroll på tingene, og at man overleverer med en litt sånn, kaller det en stolthet da. Ja. Det er veldig bra det. Vi har jo masse mannskaper her inne som har bakgrunnen fra forsvaret utover førstegangstjeneste. Mm. Så ja, så kommer man fra spesialavdelinger. Og... Ja. Staute karer.
Ja da. Og damer. Du må ikke glemme disse damene. Ja, det er så lett å snakke om brannmannen og sånn, sant? Når man er vokst opp for en stund siden, så er det jo... Ja, den korrekte betegnelsen er jo brannkonstabel. Konstabel, sant? Ja. Ja. Det er jo en kjønnsnøytral betegnelse. Skal begynne å bruke det fra nå av. Jeg lover. Men jeg vil bare si en liten, for vi, når vi var oppe litt tilbake til tårnet, fikk jo en fin utsikt fra tårnet, og da fikk jo sett ned på, og vi snakket litt om kreativiteten, og at dere får lov å på en måte komme med forslag og komme med sånn, vi ser at dette kan vi bruke til å gjøre om og øve på ting. Så er det en bakplass her med diverse takkonstruksjoner og betongklosser, og ser ut som noe som har falt sammen, så skal på en måte være som en bygning som har kollapset, og er det, og så var det en gammel, ja, en sånn, hva heter det, sånn bilgrav? Ja, en sånn smørebok som vi kjørte opp på da, med en sånn grav under da. Og den, ja, for den husker jeg fra noen år siden, men den er på en måte lagt ned den. Ja, for den var jo fra det opprinnelige, var nok tilbake fra Fana var egen kommune og hadde egen bilverksted der. Ja, riktig. Men for noen år siden så ble jo ikke den godkjent lenger. Nei. Og det var jo betydelig sum for å sette den i stand igjen. Ja. Og siden han ikke var i nok drift lenger til bilverkstedet, så ble jo besluttet å rive den. Ja, var det fordi at bilene ble for tunge og store? For det var vel noe med at det måtte forsterke her, selve konstruksjonen her ute for bilene ble så tunge. Så ja, det er det samme. Det har jo noen forsterkninger der. Vi fikk faktisk sprekker i betongdekket her for noen år siden. Ja. Nei, her var det rett og slett med, forstod det sånn, dagens krav så gjaldt. Og det var jo en smørregrav, eller smørrebok, som egentlig mest bare ble brukt av mannskapene. Det var ikke, han var ikke i drift for brannbilene. Nei. For da hadde vi... den gangen, eller tidligere bilverkstedet i Åsane, før det kom en ny hovedbrannstasjon da. Og er det der bilverkstedet er nå? Ja, sånn at det er veldig mange år siden det har skjedd nok reparasjoner på den boken. I hvert fall sånn offisielt. Ja da. Jeg vet det var noen naboer og sånt som fikk over noen ganger til. Vi hadde selvfølgelig mange brannmannskaper her, som var flinke med biler, både egne og brannbiler, så... Så i stedet for at bilen gikk på bilverkstedet, så kjørte jeg den opp på bukken og fikk ordnet den. Ja. Så det var jo bakdelen når den gikk vekk da. Ja. Men i hvert fall når de rev den, så fant vi ut at vi vil ikke kaste bort den plassen. Vi hadde allerede brukt den til øvelser. Mm. Og da var vi faktisk oppe på Spennkongen. De lå i hvert fall i Fleslandsveien da. Og fikk gjort en avtale med de, at de leverte oss nok, hva skulle du si, brekk, nok ødelagte elementer. Ja. Så de dumpet her. Vi betalte bare for transporten, og så fikk vi en del armeringsjern. Mot at vi kom opp og underviste de førstehjelp på bedriften her oppe. Ok, ja. En fin byttehandel som var vinn-vinn for begge parter. Ja, ja. Og da bygde vi opp dette området på bakplassen her da for sammenraste bygningskonstruksjoner, og et område der for arbeid på tak, hvordan mannskapene på en god og effektiv måte kan rive seg gjennom eller jobbe, sage, kutte seg gjennom forskjellige typer taktekking og takkonstruksjoner. Ja, jeg er tilbake igjen, altså alt dere skal kunne og snu dere rundt og i stresset situasjoner, det er litt av en jobb. Spennende. Jeg tror vi kunne snakket i 7 timer om, kanskje brannvesenet må få en egen podcast faktisk. Det er noe å tenke på. Ja, de har faktisk en brannkast etter den. Åja? Ja. Så det finnes allerede? Altså. Det finnes allerede, yes. Ja. Ja, han har holdt på i 2 års tid. Ok. Her i Bergen, eller? Det er en bergenser, okay. Men jeg tror han holder til på Østlandet. Ja. Han snakker i hvert fall bergensk. Ok. Jeg kjenner ikke til han, men jeg har hørt flere av episodene. Ok, spennende. Ja, men da er jo det gjort. Skal ikke komme med flere forslag på det. Men det som jeg var oppe og hilste på noen av dine hyggelige kollegaer oppe, så fikk jeg vite at jeg tenkte jo, hvis jeg får en liten omvisning her og får se sånn, så skal jeg se om jeg får prøve den der stangen ned fra andre etasje. Så viser det seg at det er ingen sånn stang her. Og det har det aldri vært heller. Nei, det er riktig. Nei.
Så det som de sa oppe, det eneste stasjonen som ikke har glidestang. Ja, sant. Og nå får vi to i nye stasjonen. Får jeg plaster på såret, ja. Ja, men det har jo litt med bygningens konstruksjon. Hvis du ser Laksevåg, hovedstasjonen og disse andre stasjonene, så er jo på en måte boligdel over garasjen. Mm, ja. Så hvis vi skulle ha stang fra boligdel, så hadde vi bare havnet ned her på undervisningsrommet. Ja. Det er ikke helt, nei. Ja, så det er på en måte konstruksjonen i bunnen som ligger der. Ja. Vi har ikke noen gevinst med det. Så da er det å løpe ned de der trappene og så stikke ut i garasjen. Og så snakket du, nå fikk jeg heldigvis snakke med deg og fikk sett stedet her før, for dere skal jo ganske snart flytte. Og sånn som du sa på telefonen, så satser du på at dere får feire, at dere har feiret deres siste jul her? Og ja, neste nå har jeg faktisk litt oppdatert informasjonen ut av deg, for han, undervannmesteren Tore Vetås, han er jo våres kontaktperson i forhold til bygging av brannstasjonen. Ja. Så han har akkurat tatt et møte her rett før du kom, og nå er den offisielle flyttedatoen, det er i slutten av september. Og vi har ikke landet datoen helt enda, vi satt og diskuterte den i sted. Men det kan se ut så vi får den siste helgen i september her, så det siste vaklaget her, og så mandagen, så jeg tror var 31. september, da er det B-brigaden som kommer på. Da må de ta med seg resten av tingene og reise opp i fana. Ja. Ja. Og planer for bygget her fremover, det skal jeg komme litt tilbake til litt senere, fordi at jeg har snakket litt med de som har fått lov, eller har et samarbeid med kommunen om å ta over her, skal bli nabolagshus, og jeg synes jo det er kjempefint at dette her kan forstå og bli brukt til noe sånt. Det trengs nok her på Paradis når det popper opp så mye nytt. Ja, det spretter jo opp overalt her, så så her skal de lage en attraktiv møteplass. Men er du, bor du i nærheten her, eller er du, får, ja, du kort, får du bedre reisevei, eller? Ja, det blir jo ikke veldig store forskjell. Litt blir jo det. Jeg bor nede på Nyparadis. Ok, så der har jeg faktisk bodd siden 95. Ja. Jeg er opprinnelig fra Karlandseid. Ok. Så det er jo der jeg har bodd siden jeg var barn. Eller egentlig begynte på mannsverk, og så mesteparten av livet på Karlandseid før jeg mesteparten av barn- og ungdomslivet på Karlandseid før vi flyttet ned her. Så da har vi blitt boende, meg og min kone. Og våre barn etter hvert er blitt voksen. Ja. Ja. Går de av dette? Skal de også bli brannkonstabler? Neida, de er nok ikke der. Det blir nok ikke nok flere brannkonstabler fra min familie. Nei, for jeg skjønner det er noen der det går litt. Vi snakket jo litt i sted her ute om at det var en far og en sønn, og det var litt sånn at det gikk litt i arv hos noen da. Ja da, vi har en del her. Jeg tror nok det kanskje var vanligere før i tiden. Ja, men hvordan er det med rekrutteringen nå? Er det sånn, vi snakket jo i sted om at sant, det var 320 og det kom 120 inn, eller hva det var. Er det fremdeles trøkk på? Er det populært? Ja, vi har hatt i alle år godt trøkk. Så bra. Ja, så vi har aldri hatt problemer med å rekruttere folk. Det blir jo et lite skille nå inn i fremtiden, om ikke så lenge. Nå er faktisk i dag så lyste de ut jeg tror det var 4 stillinger, men det var på utdannede brannmannskaper. Ok. Ja. Ja, så det er en egen utdanning blitt? Altså. Ja, du er jo, sånn som utdannelsen er i dag, så er jo det, da kommer du inn i brannvesenet. Du må søke deg i et brannvesen, sånn som jeg beskrev i sted. Ja. Begynner som aspirant, og så har du, får du en fagutdanning der. Mm. Og da er det de som, altså det aktuelle brannvesenet, som sender deg på brannskolen. Det er sant at de har ansvar også for en god del av opplæringen av de som brannmann, ja, eller aspirant, brannkonstabel. Men nå har det endret seg. Det første kullet er jo begynt på brannskolen oppe i Kjelsund. Mm. Nå husker jeg ikke antallet som begynte. De begynte litt redusert. Og så var de faktisk ikke helt ferdige med skolefasilitetene, så de måtte la de gå på en skole i Stavanger, så er det litt sånn hakket til start, og de ligger litt etter. Ja.
Der blir det 80 nye plasser til høsten igjen, og 80 nye plasser på nyåret. Og det var faktisk søknadsfrist, så jeg, 1. mars. Da snakker vi om de her fagstillingene. Ja. Men da er det sånn at da søker du inn på skolen, så det snur egentlig fra du søkte deg til brandvesen og de sendte deg på skolen. Så må du nå søke deg på skole, ta en toårig fagskole, og så står du der med en fagskoleutdannelse, som du da kan gjøre at du får jobbe i et brandvesen i Norge i ettertid, i et heltidskorps. Og så må du på en måte kanskje spesialisere deg i den, i det brand... I det brandvesenet. Brandvesenet. Ja, sånn, og sånn vil det alltid være, og de fleste brandvesenet har spesialisering akkurat så i Bergen i dag. Sånn at vi, Fana, som vi har beskrevet her, har spesialoppgaver innen taubasert redning, dyreredning og sammenraste bygg, snøras, egentlig alle typer ras. Sandviken, vår maritime enhet med båten Sjøbrann og dykkertjenesten. Ja. De utgjør også en stor del av ridsmannskapene, altså de som vi kan sende ut for å bistå skip som det har oppstått brann på, eller båter generelt. Mm. Laksevåg, de er spesialister i en farlige stoffer, da. Farlig gods, som vi kalte det før, som går egentlig alt, innenfor alt som er farligere, gasser og radioaktive stoffer og oljesøl og den biten der. Mm. Åsane har vi et veldig godt samarbeid med. De har tung bergning i forhold til trafikkulykker, men de bistår også med støttemateriell ved sammenraste bygg. Der, hvis vi skal inn og søke, så har de utstyr for å kunne være med og sikre ustabile bygningsdeler, så ikke dette raser i hodet på oss. De har også tyngre løfteutstyr, sånn at hvis det er enda tyngre gjenstander vi klarer med våre løfteputer, så kommer de med enda større løfteputer og enda mer kraft. Sånn at vi har en liten bil som kommer fort frem, de kommer frem med en større container med enda tyngre utstyr. Da. Yes. Det er behov. Ja. Alt fra å redde kattunger og svaner til løfte store, det, jeg føler meg veldig mye tryggere etter denne samtalen her enn jeg noen gang har gjort. Det, ja, men det er flott. Ja, veldig kjekt å høre om bakgrunnen her. Nå var jo utgangspunktet at jeg kom til Fana brandstasjon, for det var liksom sånn bygg og dere skal flytte og alt sånt som dette. Men det er jo veldig spennende å få hele det der, hva skal jeg kalle det, hele miljøet, og det er at dere samarbeider og har forskjellige spesial rundt om i bydelen og sånn, så det er veldig, veldig... Ja, og det er mye som har endret seg også de årene jeg har vært. Det er et helt annet brandvesen jeg jobber i dag enn jeg begynte i. Ja, nå har du vært her i, hva var det du sa, siden midten av 80, ja, slutten, ja, feierlærling i 86, men du begynte 96. Ja, og så 96, ja. Og brandaspirant, og per 2002 her i Fana, og ja. Ja. Så det er mye som har endret seg, men det er mye som er make også, altså, det er mye gjenkjennelig. Flammer er flammer, nei. Flammer er flammer, ja, det er det. Flåsett er sagt, men vi har jo selvfølgelig... Det er jo så mye mer, sant? Det ja, er vi det, har som du sier. Andre typer slukkemetoder, vi har andre typer verktøy i dag. IR-kamera, det hadde jo ikke nå begynt der, da måtte vi søke i blinde. Ja. Det må vi fremdeles, for det er ikke alltid røyken er av en sånn karakter at vi klarer å se allikevel med IR-kamera. Er det mye dugg og alt dette? Men det er en god hjelp i veldig mange situasjoner. Så ser vi inn og ser personen ganske raskt hvis den er der inne. Ja. Og vi finner branner, skjulte branner i konstruksjonen med dette kameraet. Ja. Så jeg viser deg ut også, vi bruker mye teknologi på veien frem, henter informasjon om huset, nabolaget, spredningsfare. Vi starter alltid morgenen med å finne hva veier er åpne, hva tunneller kan være stengt, og kan vi passere? Er det raskere å kjøre rundt hvis de holder på med arbeid der? Hvordan er været? Ja, hva, sånn som du var inne på, det med vind, verste fienden. Ja, og alle mannskapene vet jeg at i dag er vi på skredvarsel fare grad 2. Ja. Det går vi gjennom. Ja. Plutselig så er vi på vei til fjells. Mm. På Gullfjellet eller i nabokommuner. For vi er jo ikke bare, vi dekker jo ikke bare Bergenbrannvesten. Vi er en del ut av Vestbrann og Regning. Det er egentlig alle småkommunene som ligger under 110-sentralen. Og i den pakken til Vestbrann og Regning så ligger det også at vi kan bistå
disse mindre kommunene som har innkallingsmannskap og selvfølgelig ikke har mulighet til å trene spesifikt på våre spesialområder. Mm. Sånn at da kan vi bistå både med kompetanse og utstyr og mannskap. Ja. Og det gjør vi også jevnlig. Og det så du gjerne også i den 110-serien, hvor vi rykker ut til Tokagjellet. Ja. Og det er jo i Kvam kommune, men da er de som ønsker våres bistand på grunn av dette våres spesialområde, det å kunne fire seg ned i, ja, i et elvejuv. Ja. Det har de hverken utstyr eller opplæring. De har utstyr til å kunne fire seg ned, men de har ikke utstyr til å heise noen opp igjen. Nei. Så faktisk uken før dette tragiske skjedde der oppe, så hadde de en hendelse med to stykker som falt ut for faktisk i Tokagjellet. Ja, og da meldte brannvesenet at vi firer oss ned og sikrer pasienten, men Bergen må komme og heise oss opp igjen sammen med pasienten, og det ble gjort. Så da rykket mannskapene ut herifra og ja, fikk heist det opp igjen. Den gangen gikk det heldigvis bra. Ja. Ok. Alarmen har ikke gått mens jeg har vært her. Nei. Og det er bra. Ja, av og til har vi flaks. Ja. Han har gått to ganger allerede i dag, og jeg kan vel, i løpet av et år, så tror du kan telle på en hånd de gangene alarmen ikke går i løpet av et døgn. Ja. Skal du være på vakt til i morgen, du? Ja, og nå blir jo vi på vakt i morgen, og der kommer jo dette med senger inn, sant? At, når vi er på brannstasjon, så er vi et døgn av gangen. Ja. Og det vil si at vi både jobber her og lever her. Vi har en aktiv arbeidstid som går frem til sen ettermiddag tidlig kveld. Da begynner vi å roe litt ned, gå over og tar fysisk forstring. Og hører du gjerne i bakgrunnen at vektene går i gulvet her inne. Ja. Så da er de godt i gang. Og så er det da kvelds klokken 9. Og da er det som regel, når den er fullført, da tar vi en oppsummering av dagen. Passer på at de ikke har glemt noe. Skifter batterier på alt av radioer. Ja. Sånn at vi er klare til natten. Ja, ja. Og så er vi selvfølgelig glade hvis vi våkner i morgen 6:30 og har sovet hele natten. Ja. Men det er ingen som blir leise hvis vi må ut. Nei. Så det er vi forberedt på, og det må vi også jevnlig selvfølgelig. Ja. Krysser fingre for en god natts søvn. Ja. For alle, både der ute og på stasjonen og alt. Ja, det er klart. Hvis vi sover godt om natten, så er det godt nytt for både Fana og Bergen bys befolkning. Ja, det er det. Og jeg er som sagt, jeg får gjenta det, at jeg føler meg dobbelt så trygg som jeg har gjort. Å få innblikk i dette og få snakket med deg og møtte dine hyggelige kollegaer og sett dette, så virkelig er det bra. Så tusen takk for praten, Kjetil. Jo, vær så god. Nå er jeg på fornavn, men jeg håper det går bra. Og så er det sånn at Rema 1000 Fjørsanger, vi har et litt sånn samarbeid med de, så de har, nå vet jeg dere har gode rundstykker og surdegsbrød og alt mulig her. Ja. Men vi har alltid en sånn til gjesten, eller den som er med i episoden, så får de en liten sånn gavepose med en flaske med det alkoholfritt, ja, med god drikke og litt snop. Så ja, kanskje dere kan den skal deles med mannskapen. Her er vi flinke til å dele. Ja, det er veldig bra. Ja. Så det, tusen takk igjen for praten, ja, og omvisningen, og lykke til i nye lokaler når den tid kommer. Ja. Og så, ja, kanskje jeg ringer opp en dag om noen år og får komme opp og se hvordan det har blitt i... Ja, du er hjertelig velkommen til å... Ja, følge opp og se hvordan vi fikk det der oppe. Ja, sant? Kanskje lage en ny episode på det også, i det nye, og få prøve de to stengene. Ja. Den ene går opp, og den andre går ned. Jo, vi kan si det sånn. Ja. Og i tillegg så får vi et utvendig tårn, som noen gjerne allerede lagt merke til der oppe. Ja, ja. Så blir en del ut av treningsfasilitetene våre. Ja, sant? Ta de med herfra. Veldig bra. Jo. Tusen takk for praten. Ja.